I dette tipset skal du få se hvordan du installerer den nye Copilot-appen i Windows. Med denne appen får du nå tilgang til all magien i Copilot med bare noen få klikk. Så ikke gå glipp av denne, følg med! Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du få se nærmere på den nye Copilot-appen i Windows. Microsoft har nemlig laget en egen app som samler alle de tøffe Copilot-funksjonene under en app. Nå trenger du ikke lenger å gå til nettleseren eller til Office-programmene for å finne Copilot. Microsoft har samlet alle funksjonene i en app som du kan installere i Windows. Du skal få se hvordan du installerer den. Du får også se en kort oversikt over alle funksjonene du kan bruke i Copilot-appen. Som alltid er det enkelt å få til selv, ja, så lenge du har Copilot da. Og har du ikke Copilot, ja, så kan det være gøy å se hva du går glipp av. Bare se her. Du kan begynne med å starte opp Microsoft Store-appen. Ja, du finner den ofte her på startmenyen din i Windows. Finner du den ikke, kan du søke etter den slik som dette. Men før vi installerer Copilot, så tar det gjerne noen sekunder til å abonnere på YouTube-kanalen vår. Her får du ferske nyheter og tips hver eneste uke. Inne på Microsoft Store skal du søke etter Copilot slik som dette. Når du finner denne som heter Microsoft 365 Copilot, ja, så er du på rett vei. Da gjenstår det bare å klikke her på å installere, så er du nesten klar. Har alt gått riktig for seg, finner du dette ikonet nede på startmenyen din i Windows. Ser du ikke ikonet, ja, da er det bare å begynne forfra og prøve igjen. Her er appen, nesten klar til bruk. Alt du trenger å gjøre nå er å logge deg på appen, slik at du kan begynne å bruke den. Velg jobbkontoen din slik som dette, og la Windows jobbe litt, så er du klar. Her er appen klar til bruk. Du kan velge mellom å bruke Copilot til arbeid. Der benytter Copilot informasjonen fra organisasjonen din, e-postene dine og annet du har lagret i Microsoft 365. Eller du kan velge nettet der Copilot, ja, da bruker Copilot, du gjekte riktig, informasjon fra nettet. På denne måten separerer du og hindrer eksponering av sensitiv informasjon fra bedriften. Lurt, ikke sant? Ved å ha appen direkte på maskinen din slipper du å bruke nettleseutgaven av Copilot. Appen har også flere fordeler som gjør at Copilot blir enklere å bruke i hverdagen. Bare se her. Her kan du la Copilot-agenter hjelpe deg å forberede et kundemøte eller lage en statusrapport. Du kan også lage bilder eller videoer til dine PowerPoint-prestasjoner eller illustrasjoner til poster, dokumenter. Ja, her kan du virkelig bruke fantasien. Du finner blant annet tidligere søk og samtaler som du har hatt med Copilot, og Copilot-appen inneholder mye goodies som kan inspirere deg, spare deg for tid, og kanskje gjøre hverdagen din litt enklere. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår, vi kommer med ferske nyheter og tips hver eneste uke. Vi ses i en annen video.